Hei, hei tid, så vi atter her ved en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljoa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal, og jeg får en for å spørre Paul hva hun ligger av Gjerstad i det. Så gjerne utgjør, så vi også om det her som vi tar tåsen ikke om søstene. Og det stender ikke for å skrive brevbrevet, men det her stender også i brevbrevet kapittel 9 og fra vers 13. At tog så satt som ble bukka og tarva. Og øskan av kvøy og vi har vært slett av henne avrøyne. Halkar til utvarstes røgnløyka. Og så sier han, hvordan menka mor skal alt ha ikke blå Kristus her. Han sier som vi evig anta bær fram seg sjølvan, løyta leisan for gode, rønsa samvisko, tikkara fra deg og merskom, til at hana inn og livande god. Og så kommer det til 15 dør det at så han ta middelen med over 4 nutjon til nutjans hotmala. Så henne kattla og skulle få henne evig arv som lova å være. Og så det etter at deg hei åtsar sted til enderløsing fra bråten under henne og fyrras hotmala. Så det minner av at det samme som vi tar ved inn i han. Det er nok ikke satt malen. Hvordan han, altså? Ja. Han verer, jeg nekvast han nevnte, nå har vi hukte tjøkken og alt brøvene, og funnet han alle stedene, nevnte han. Han er nok ikke satt malen. Det er hvordan alle stedene, tja Peter og Johannes, og øysene tja Jotas, så sørste det samme galtande, ja. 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 Ja, det altså, tja Taimon som opptidsen av sottmalen, også til deres arbeidsmarsnæren. Og til videre vid fra tog til æra, så ånøgt vi en sottmala, og man vil ha en nødjan sottmala. Og det som så tenkt at tog sottmalen, de bor jo spent inntil en nødjan sottmala ved omskriver, og vi vann at det var vel bedre enn den gamle sottmalen. Og det jo så imisk sottmaler av arbeidsmarsnæren, ja. Men her en sottmale som alle mennesker tenkt at. Altså, sottmalene her som tar omtalen, det gamle nødje. Det gamle har haft, og det en tøtning for Israels folk, men vi hadde ånga lotet tog, men han nødje sottmalen, som så mange bedre. Han hever øyla stor tøtning for okken. Det stor tøtning for okken at vi vil opplyst om hva han nødje sottmalen innebærer. Så, og tror jeg at jeg tror faktisk hvis man husker etter arbeidsmarsnæren at kanskje onker oppdalige ångstes ikke ordentlig fylger vi hverske arbeidsfalske eller arbeidsgjøveren og det ble vi køyre etter gamle sottmalen inntil onker gjør varstvitta sier det i for arbeidsfalske ja, men til køyre jo på den gamle sottmalen det nok ikke galtende. Og man så kan umynda seg til at tog ønsken at det ganske flere gamle sottmaler som ikke blevet enda nødgjør til man ikke visste, ja. Så man snutt seg selv, ja. Ja, ja. Og det faktisk nægget det samme vi tog at det at man vi ikke hadde vite hva og hese nødgjør sottmalen innebærer. Det var sinter løy og kanskje sinter kraftet eisne sida, så man snutt seg selv, Men det hever virkelig tøtning for oss som mennesker at vite hva det snudde sottmalen i blå gjesser hever at tøya for oss.
Ja, det är att det är en verklighet att man snöt sig själva. Ja. Så är han och jag lyckas som inte för kvar bil mer. Och så är han tog en färden, ha. Man gör det till. Så har vi lagt mig efter att sucha ett la skå i noj. Vad berges ner nu inte satt man med. Mhm. Och jag måste säga att det är helt vitt omtalet alltså. Bara till döms av glädje. Det är som vi läser i Hebreerbrevet och så vi till att hvordan många mår skal ta ikke blå Kristus her. Han sier som i evgen anta bär fram sig självan, lyta leisan for det gode, rønsa samvisk og tikkara, fra degen verskon til at tjena inne livande gode. Alltså, bära hatt det här, nu brukar jag det bära, är så nekv, att du tidserna rikvo vekk av tog som ikke vær, framan undan. Alltså, när så underfullt är det hänt. Som man också säger i det nyare här, så är han ta mittelmäver för en nutjan saltmala, så henne kattla och skulle få hin eviga arv, og I lova vår vær, etter at de hever oss sted til enderløsning fra bråten under hinnom fyrra saltmala. Og etter større år. Ja. Og gruppen inn i øyla en virskifter av mennesker som elskar, til dømes de som elskar levuna, og halt at de vil lov kunne få etter her, som hesen saltmalen gjør og lov i. Det blir ikke tid. Nei. Tøy at han som døye hever fullkomlig brøtt alt. Fyrverda gjør og øskene kvøy og så framveges. Men nu det evigt, altså. Som I evig anta bär fram sig självan. Lyta lesan for gode, rønsa, samvisk og okkara fra deg og verskon. At tjena I en livande god. Og bära hatta kan jag säga. Han är en otrolig avverskad inn av mot hjärsta. Här som ösni anden sixta byggva, ha? Vi kärlöjka gods. Alltså det är bara så autankeligt. Ja, det är så avhättligt. Och I Jörskvalda så satt jag hukte efter en ja, det var några YouTube-klipp av en känd danskare som har livat ett liv fullkomligt utan trygg och utan näka oss ner. Vi har nog nämnt han för till Kasper. Och han var så spurt atter om att en person om vad det var som hände, ja. Och han säger ändå att det var han var inte särskilt tryggvande. Alltså han tror inte på ordentligt här. Att Jesus kunde hjälpa. Men en vinner har sagt via, nu är det rönt allt. Kvui inte röjna att be Jesus om hjälpa. Och det som nöjde han, det var skuldarkänsla. Och då säger han, just det här vittnesbörden så säger han till att han hejer, annars finns ju allt uppa plats I löven som borde görs till att nu skulle samviskan inte plava. Men han var fyllt av skuldarkänsla och han var näka så öjligt. Och så fortäller han att om gosse han är en ötnosted utan skov faktiskt och han säger bara Jesus, kan du hjälpa mig att släppa av vissa skuldarkänsla? Han säger det gick 20 minuter. Då hände ett under innan ögon. Så kraftfullt det här som vi läser om. Ja? Och skuldarkänsla och allt det fullkomligt försvann. Och han kunde ångan till att bli vad han ser mig att han har det här. Tror att det var så kraftfullt. Ja? Och det verkligen och vi söker ta stärfest här att det härifrån att allt det gånger ut är att människor kunde kalla av Jesus och få hjälp
få hjelp til en ringa samviske, til en tingende skulderkjensle, som til dem i hans refer, jeg trykker det ikke så real nekvån, de vite ikke hver en kommer fra. De har ikke noe utstandende ved mennesker som så lesne, og allikevel er samviskan så tingt. Men dette virker. Dette virker, det her, at hva som vengat meg skal det ikke blå Kristus hans som vi vi anta, bær fram seg sjølvan, lyda leisan, for god, rensa samvisku tikkara fra deg verskon til å tjene hinn og livande god. Det er størst, det er virkelig valgsiktene. Og jeg tror at jeg vet faktisk det, at det er ikke større fire mennesker enn til at samviskan vil regne. At skuldakjensla kvarv. Ja, det må være reelt at jeg ikke kjønner løyve vi en skuldakjensla, som du ikke slipper det av i, altså. Ja. Ta jo i man høyrer en slik bådskap. Ja. Og nu sier han til at han visste ikke han hadde noen utstand av mennesker, eller alt det var kommet på plass, men dette røkker inn til alle mennesker. Ja. Og han sier om man vet hva man er sikker i, eller ikke. Akkurat. Så røkker dette inn til alle hjørster. Jota sier så løs i sine brev her, det er bare en kapittel. Og et første vers er Jotas, tjener Jesus Kristus. Og brøver Jakobs. Til henne Katlavo, som elsket av gode feir, og værvått Jesus Kristi, altså, det er og det. Ja. Og så sier han, miskon frigjør, og kærløse fattelig til kom markfalt og i lot. Tøy tid elskar om. Ta i merla nekva hjärsta skriva til tikkara om felags fredsåkara. Det er felags fredsåkara. Ja. Så jeg med nøytan å skrive om til tikkara vi anmenning om at bergas fyrir trunde som øyna fyrir atlar hinnon høylevo given i hender. Altså, det er nok underfullt. Og hvor skulle det bergas fyrir trunde? Tøy sier han at noen mennesker har snukt seg inn som lengst så gjerne og skriver om framanlåntan at de skulle fatla under hendande om godleis og misbruk av nøye godsokkara til skamløse og evnøkt og øynasta høvdinga og herreokkara Jesus Kristus. Altså, og i hessen heime så det alla tøyina neka som imot og vil få hetta vekk og hit vekk som så nei og sjokken at jeg var innan og jokken sammen vi herran så her bor han og det skulle ikke være så jeg nevnt sjokken at jeg lota vi han og egna lov. Tøy han har gjort samviskene røyna, vi som blåve, så her er ikke, som du kan fære etter å si, at han gjør ikke det, Nei, akkurat. Dette blir stila. Og tøy alltid til at det her vøysåken var en fri, altså, hvordan vi der elsker og kattler og vi der varvøyt, og miskon og frigjør og kærløyge fattelig tikk og marfalt og i lot, altså. Altså, det kan ikke være større røysdømme av tog som akkurat svalt hølvar, som jo må få hette inn og være vitande om det, altså. Til svalen så omøtelig og avvirkelig alle togene, fire tog som løyre og ser. Ja. Han skal vi takke ui at her, jeg har nevnt før at her vi andas all og likama, at ta ui vi blå frelst, blå rattvistgjørta, som en handling, en affær for atler, så det innaste
som antiokkara, som vi føtter av nødjon, for nytt liv. Vi heilig andan. Heilig anden flyter inn i okkara anda. Og her kan ønsken røre næga som helst, da. Men det som så kommer åttare, til idrett, til salarløyve, ja. Så spør hun hva salen, hva teker hun inntrykk fra? Teker hun atter inntrykk fra tog som atter utanfyrir, eller teker hun inntrykk fra tog som innanfyrir? Her som han bor, altså, og hette faktisk Guds helgedommer som bor i okken eisene. Tog vi det tempel heilig andans, det stendet klart og tydelig, ja. Så okken givet, som trykker Jesus, vi heilig andan, det som talsmannen, det som underfotla personer som bor i okken, at vi eier alt det der bruk for det, og vi vil oppmuntre til at gjøre bruk av det. Og her sier han, eisnet her Judas, og han opptidsen av sånn her, at de skal vite. Ja. Så sier han det på hendamaten, at ta mer nekv av hjärsta at skriva tiltikkere, felags frelsokker, så med nøytan at skriva tiltikkere, og jeg vil bruke et annet år enn det som stender her, vi stimpran at bergast fyrir trunne, eller oppmuntran til at bergast fyrir trunne, ja. Og til å si at vi ikke let dere vika av tog som kommer utanfra, men vi lever etter andan som Rombrev 8 tog nekvom, til herfra sier en streimar ut, og alt det som vi glede og oppreisning og alt det jeg gjør, det bor langt i okken, og ikke bare slippe fra med. Det her og i 4 Korinthbrev 6, her omtaler han nettopp et her, at vi til å templer i andan. Ja. Han sier i vers 19, vita dit ikke at likam tykkar templer i andans, som utekker ned, og som dit heva fra gode, og at dit og ikke tykkar egno. Dit og dorskjøpt, det til gode likam tykkara. Men hvor fer han at hva som her? Tøy han sier her ut i 3 versaren, jeg vet at det ikke at likam tykkara limer Kristus her. Skal jeg teka limer Kristus her, og gjøre tår til skøtjelimer, men jeg så. Vet at det ikke at han og i helter seg til skøtjena et likam vi henne. Han øyer jo, han sier jo, de bæger skulle være holdt. Men, så sier han i helter seg til herren en ante vi honom. Ja. Altså det hatt uttrykk. Ja, akkurat, ja. Han en ante vi honom. Ja. Og til akkurat, ja. Ja. Og til herfra tar vi et halvt okkur til herren, altså, som anten, som bor i okkona. Og så vi har det året på, altså, det ikke noe som vi tenker ut ur leis og loftet, altså, det hvordan år taler om det her, og tog det så viktig for oss når vi gjør bruk av tog som året sier, utan faktisk forbeholdt, det var ikke man sier det av førskål, men utan det himprast. Tenk at det som året taler til oss og gjør bruk av tog, ja. Og jeg må bare si, for vi måtte egna vi kommande, at det som er først med i jøgnen heter Løyvi her. Det hele anden som bor i mer, som brukar dette året til at opplyse meg om det. Og jeg kanskje han jo, jeg har bruk for en lærer oppmuntran, som ofta stender anmenninger, og det kan vi først virke negativt ved anmenninger, så det kan bli en peitjefinger, ja. Og året 4 anmenning til eisen et år som merker oppmuntring og stimpran og til. Og jeg har bruk for en år fra, altså, et eller annet fra herren inne her, ja. Knapt ble så gammel et år, ur åretøknen. Og jeg var fullkomlig, altså, ja, sjølvande. Og kvillan var fyllt salen atter, da. Var kanskje sindre årek var kom inn,
Så i stedet for jeg spyrja at møvlig ånder, så spurte jeg inn etter. Og bare bor jeg. Knappt jeg svær han her. Han gav svær. Og så jeg kjente han fra tog jeg var godt 20 år gammel. Da jeg første fer virkelig, veldig kjente og opplevde at da Jesus taler om talsmannen, som tja okkon og ui okkon, så det en verileid. Så det ikke bare teori, altså, men en sanne verileid, ja. Og han spyr ikke akkurat, han spyr slett ikke etter hvordan fullkommen vidt som mennesker, ja. Så at han vil slippe at gjøre fullkommen. Og han har langt gjort dere fullkommen ui hånden, så annars kan han ikke bygge ui åkken. Men han vil eiste til at vi her som mennesker, middelånde mennesker, skulle kjenne selv og oppleve til sigersgleden til ui at han slipper at jøgneføre så ut ui åkken, men til han blir så eisen til sikning for andre. Det som at det her bikar som flyder iver, eller avvoksteren som så rydelig at han er nok til flere, ja. Det det som han innskjer vi okkonera. Og her vi regner samvetsket utenfor døming. Og jeg har funnet det av at han ikke bare ikke affære tannveien og sier vi meg selv at ja, du burde gjøre mer. Du burde gjøre mer, ja. Og det blir bare, det får ikke noe godt visse, ja. Men dette her, å lete han slippe å føre sånne sikning inn og i mot salarløyv, det ikke som kan vedes ved det. Det kan nesten være til som det ble ikke mer, da jeg så knappt igjen. Ikke kom, ikke levde løyve så som jeg livet da. Jeg kunne fære bilen, jeg kunne fære køyre videre her og her og her. Og det var i seg selv om ekkelig, stembrant, som du sier, ja. Til og med, ja. Men alltid tar jo jeg så fikk oppgaver og til de gjerne ferier. Så kvarvet jeg. Jeg ble så gammel, så man råkner ikke vi øynene og ja. Og så innfann jeg meg ut og på en vi var en ikke den rette maten, det ble lykket som forsømt at livet var i samband vi han daglig, ja. Og så for en tøys igjen, så jeg en gjerne for, og det virker på samme måte som det at vi virker nå, så var det en gjerne for. Og Hesver var det en kvinne, en godsøttende kvinne, en åndsja, som livet og i samfunnet vi har han i sin liv. Og holdt atter fra øyne trus, ta jo i ungdomsmøten var det testet Klaksvik, og det var det hadde en virka i ordentlig at han må møte noen. Og ta kom hun til trygg sammen med mannen, og ta var det ikke gift, altså det giftes. Og så levde det seg just et øy på, altså. Og så gikk det inn i kjønaleie, og fikk å fyre bøtten, og det gikk sånn en gang, da. Og så hun færen, og jeg kom og hava nok sånn kontakt med det til meg, og da han var 23 år, og nå da hun var 6 år, ja. Og så selv han det helt bøttene til at jeg har sånn et samband ved foreldrene, så skulle jeg ha et år, ja, i begynnelsen, ja. Og jeg helt med å skrive en av fina tal til vårt. Men så knappt jeg, så har jeg slett henne. Jeg stod i atleita, og jeg ber herren om at jeg var en 18, men han vil ikke. Han nok stått i det. Og så sier vi han til han ikke vil. Bare så point fram. Og jeg trengte til det. En erstatning, ja. Som vi pleier å si. Ja. Til at det var så dyrt bare til han mist vekk. Så sier vi han, og jeg ikke
Att det själv var att hela i mun och lika man säger vi igen. Det visste det var inte allt av hållna. Ja, nettopp til at sier han, skal du dørta gjøre med og i tjøkken henne til gjæreferierna, så skal du lete med tale ut i noe likam. Og så tar jeg til henter, så det likam ikke til som du vet rått. Og tar jeg til så taler, så det felaks, altså. To og jeg å ta til. Du tært og bruker til det. Og så varst du til at du kan ikke gjøre det utan at han som taler, han taler som årgods. Det må være som har seg til opp. Trøsten. Og så løtte jeg meg i jøkken når jeg ser talene. Og jeg var helt forundret over at han skulle være så precis i sønnen. Akkurat som vi leser her ute i Apostlasøvn at han sier og med vi at mer skulle være given år da jeg lette om måneden og Jesus brann noen. Ja, så vi derved kan konkurrere løntarmal evangeliums. For hver skuld, det Paulus, hver skuld i lunsjen. Og at vi skal tale om det som jeg har tale. Ja. Altså, give med han gjør det. Mer skal være given år med han. Ja. Og så hit, at så jeg skal gjøre det som jeg har gjør det. Her finner du akkurat her, så jeg bare beit ingeniør. Ja. Og det fylte meg ved glede. Og jeg skriver så at det det som jeg myntes det av tog. Som jeg råkner vi han for å si, altså. Vi med. Det er så. Skulle det til alle. Det aller meste av tog utan det. Men så han løyte meg bare på en helt annen måte, altså. Så jeg ble pura forundret over. Sjalvor. Og kvært at her ender nødjan. Ja. Altså, jeg har jo grunnen i øyesen i døsen og glemt at han ender nødjan med det fra deg. Vi er samme for jeg, at omkant skulle kvarva. Akkurat. Ja, så vet han det var Herren som taler og jeg og jeg to. Herren kan virka om to ikke kan. Ber to fram året, altså to ber det fram. Alt annet gjør han. Og rødlig av vittna. Det er viktig som er i stand av sanns. Ja. Jeg kom fram av en mynd atter som jeg fikk firma for nekvånaren siden. Det er faktisk begynnende av i vår sammen. Det var kanskje utreist en tjej eller så. Og vi var bare til en gjerrafer Vestervavon. Og en unge med kommer her at ta seg vi og han spyr så om det her, om det ikke var streve, at gjøre det som vi gjør, hva mye morgen ta. Og så sier nei, og vi så til en hotelle, det var erve å være hotellen, og jeg sier, ikke du sørste sier, som ganger rundt i føttene her. De får inn i køtjen, de får lagt av fettet, og så gjør så vel. Så la oss kjenne etter, sier vi hentan her. Og tog det ikke strevet, tvert om måte, så en glede. Å få fylt av fett til at djeva vujar, ja. Og det dette her som Paulus er opptidsen av her, at hun skal være given av fettet, faktisk. Og at han så kan servere det, så som han eier å servere det. Og det er avmetelig store uttøy, altså. Og det blir, altså tjenesten blir en kvile og en oppbygging. Altså, du får begge kvile og oppbygging. Da vi tjener på handamaten. Samtidig. Ja, det hender samtidig, så. Og jeg kan så si for meg at da jeg vil oppleve hatt der, ja.
det har upplevt som enkelt sånt, ja. Så här fördömningen mot mig ångan chans. Ja, ångan. Ångan möjliga. Här är ingen akara som kan som ruiner vi och det borde inte så. Så jag vet att Herren fylte för att jag slappar servera det. Det var inte något som jag har lagt av fätet till att ge vörorna. Alltså det är som alltså att tala en sorg löt om det var 20 minuter ett lite vad han var och till han som talar. Alltså att du varst att det är till siktning. Ja, akkurat. Så det är mest en känsla. Jag vet att det istället för jag stannar här och akar sig själva att det har stått så gott och du bara röjner det för att det är allt. Och så framvägs han. Alltså, nu är förstaren här. Han får smiltra det nyer. Men du ständer och säger det som du vill säga att du själv. Mm. Och det som är värre än det är att du har slett inte du är kört vi på det alltså. Du varst inte hvor du skal endelig at gjøre det på andre måten. Jeg visste ikke hvor jeg skulle. Men han ville nok heve meg å skrive det først. Og så sletta jeg det, åttende vi det av. Så ville jeg ha et atter fra honom. Men så ble det hette her. Og jeg ble så himmelsk lever. Det hette var kvalitet 4, ja. At jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre ved alle disse klærne som kom fram med meg. Nu var han til verska i meg. Og jeg savnet så til, og jeg skriver til han nyr, altså ur skriftene, ur brøvene som kom i ho. Og så savnet jeg klokken 6, da vakte jeg meg atter, og ta til han på en løs. Akkurat som hun selv kona til Spurgeon, og hun sier at her, John, og han skulle ha et møte den etter, og han var strøtter, og han fann ikke akkurat det som han løyde etter han. Og så sier hun, gav og legg det, jeg skal være til 12 mortsværende, og så. Så er han sånn av år, og hun liksom pjekket seg synter, og nå får han tale i svøvne, altså. Ja. Talene, altså. Akkurat som han stod og taler. Han la her, men han taler. Og hun skumta seg og tog det til stenografere. Akkurat, ja. Og hun skumta seg og skrive her, og så setter hun seg å skrive talene. Altså ikke stenografisk. Og leie han nok på. Og så leie hun seg å sove. Og så, og morgenen altså, Hon vaknar vid öjligt råp. Jag kan tala mig kom fra. Jag tog tala mig själv. Evkällan säger. Jo, tog första tala att det var sån här. Och var sån här. Och det var ett ord upplevelse med sig. Ja. Kan så attla och torasta. Ja. Det hade minne om Herluf Arnason. Ja. Du minns Herluf Arnason fortalte at han la sjukhus i Grønlandet. Ja. Og skulle kjæres for akkurat og ble døvter, ja. Og da var han færen at vittna for det han som var det. Og det fortalte hun at han da. Ja. Det er Herluf fortalt. Ja. Så Herren kan, altså. Men han må jo etter lika med at arbeid kjøk. Det er det som er, ja. Ja. Et likam som, jeg sier det bare ennå for en, vi har ikke fullkom likam, men her er alt møvlet, bare så og så. Men spørningen blir mer om man har villighet til at Jevon Løyve til å bruke likam kjøk. Og det kan uttrykkes på så rævla nekvar imska mater. Nå tar vi vidt om årsynstjenest, ja. Men det så medlem nekvar sån praktisk ting alltså som kom in i boilade. I 4 människor som har törv och atoja
Så tjänsten är imskar, men anden är samme. Det ser han ju eisen i... Men det första nästa var ju om bra tal. Ja. Jag akkurat lagt mig där framför mig. Ja, se Ja, nej, jag tar inte bara på att här Rombrau 12 och 4 Korint 12 minna öjlan är kvarstanna. Det är här han säger att han säger här att nej gavnar imskar, men anden är den samme. Tjänsten är imskar, men Herren är den samme. Kraftagernar är imskar, men god är den samme, som viskar allt och i ödlon. Men ein og kvarjon ver åpenbering andans given til det som gagnet er. Og så rekser han og ting opp her. Det som jeg hadde med å lese, det var det første i samme kapitlen, va? Ja. Men så sørste vi her i 11 kapitlen, og vers 22, han sier nek av æren. Tog nøye gav søgner og kaltsøyt, enklar god ikke. Akkurat, ja. Og hvis man fer fra hæsson, og leser resten av kapitlen, og fer så inn i 12. kapittel, så sørst det ordentlige. Hvordan vel at det er fettler nøyta, som kommer, ja, vi kan lese det i 12. kapittel 8. I anvendet til kunne du prøve vi miskom gods, jeg bærer fram likamtikkere, som livande, høylagt, gode domlet offer. Etter antallige godstiskantikkere. Og bærer til kunne ikke helsementa alt, men vi omskapt, vi ender noe sinnestikkere, så de kunne røyne hva vilje gods er, et gava domlige fullkomna. Så vi nøyne i mer given sier vi øyne kvantikkere, at han må ikke hoksa hakre enn han øyre hoksa. Men hoksa vi vurste om det. Det er akkurat det som jeg opplevde. Vi har sett talen her. Ja. Han må ikke hoksa hakre enn øyre hoksa, men hoksa vi vurste om det. Alt etter som god til å bo i øyne og kvarjon, mål hans er av trygg. Så at det var utelokka. Visst. Sånn at då jag anser vi tar nekva limer og en likam, så og alle limer har ikke samme starv, så da ser vi mange. Ett likam og i Kristus, men kvars for seg vi limer hvor annars. Og så det her som du først å lese. Ja. Ja. Ja, alltså ja. Alltså likheten här i mitten Rom 12 och 4 Korint 12. Hon är rätt slående. Så ja, han kommer nämligen inne på här sin sättningen här som Elias. Här som han säger att och här förklarar han eisne landamålet till att vi alltså så imisk mental kunne virka som en eind, som et likama. Han sier her at eins og likam eitt, og hever nekvar limer, men alle limer likamsens så nekvar tåver eitt likam, så eisne vi Kristuset, sier han, vi einon anda var jo ødel døpt av vera eitt likam. Altså for å kunne fungere som eitt likam, så imes vi dere, så det at vi da finner heilig andan. Han sier, annakvart vi nu jøder eller grikker, tjeld eller fras, og så legger han tjeld. Og vi tar ødel finner ein anda at drekka. Og til så sier at nu et aktiv inni i bøylaten er. Man kan nesten si at det at okra støva i Kristus, og Kristus i okkom, det alltså det bröts inte, det passivt kan man säga på hammarna, men det virkar aktivt i okkom, vi där finns hentan andan att dräcka. Det är faktiskt nämnt i Johannes här att det bor i okkom, ja men låt här släppa att fylla salna. Och så får så vi är här och ser akkurat samma som Ron Brand 12, lika med inte helt inte en limer men nekvar.
Och så för en Luisa likam här vi fått i hand och allt så ja. Ja. Men det är så väl signa och stor ut och jag så att vet inte visst inte kvar sjönne läge man ofta säger att det är uppfinna att han jobbar till lästen efter av nutjorna. Visst jag ska inte finna på något speciellt som är speciellt för Daniel. Eller Paul ska göra något speciellt som är speciellt för Hanna. Nej. Men vi ska samman och i så samma anta. Akkurat. Och så är det för allt tryggvande lukar mycket kvar vid det. Och man kan säga förutsättning för att det ska hända är att vi dräcka av en anta som är given någon. Till det är samma ant. Det har sagt det resten. Och tar vi att de fytlar att det är samma antan. Ja, men att ta blöver likamme som är alltså samkomman, eller kyrkjan som man brukar ta år, ja, så blir det aktivt. Och det är ett aktiv. Och i kraft av oss ner. Vad så helt med jäntan och tal. Ta vänt jag åter till att det är som vi vet framme skust. Det är att här efter känner vi ett ånkan efter alten. Akkurat, ja. Om vi tar känner Kristus efter alten, så känner vi att han inte långt så. Tog om till ögonen i Kristus är han inte skapningar. Det gamla, det färre och det gamla var nytt. Och allt det här från godet som är i Kristus är. Det har vi Kristus skapt samt i åken vi sig själva. Och så sitter alla sin tryggvande här som men är mest det akkurat som det var allt som var vi och ges ner. Och så säger kvar är så Kristus nu, säger han. Alltså kvart ger och kvart ger till att vi får också om till alla nöjvaste och i löjnen att nu bor Kristus i och. Ja. Tog jag till här utifrån han arbetar. Tog jag hela anten, jag läser att här, jag börjar vi. Förvänt jag till det att du körde att trygg var vi till en frivillig god. Vi har också Jesus Krist. Vi har vi oss ner ett gång till så nej och i trönne har vi oss ner ett gång till så nej som stand och vi drar så när vi har någon torgods. Och inte bara det, vi drar så när trångt nu vi. Så vi vet att trångt vi ska tål och tål vi ska runt sinne och där runt sinne vi ska väl och så kommer det att vävnen just skammar. Då i kärlek gått ut att görs några. Vi har det antal som giver några. Ja. Och hatta här är Kristus. Akkurat, ja. Anten är Kristus. Ja. Uppröstor. Han kunde säga glad för sig vi att döje och i halten någon var rättskört ja. Antan alltså. Uppröst i antan. Och ja, Herren var ut allt och det självsamma och i här som är det att du helter inte, alltså du blir inte självglad. Nej, akkurat. Han sa att det här uttryck. Ja. Du blir inte självglad, men du blir glad och i gode. Ja. Det är en i Herren och är styrstjockare. Så ja. Og sjálvan det hette ikke næka som fettler latt at tala om at han låt at hvis mennesker skulle halta til at man helst være mer enn annan. Nei, man hetta etter hesen for at jeg skal litt alt inn opp. Altså. Så det er sånn signingsna som man øyer av honom. Ja. Tøy vil han släppa att jag brukar lika med alltså. Ja. Tøy det är tempel eller antans. Det är husgods. Ja. Ja, han säger här han säger också i kapitel 14 men det är att han säger låt det vara samkomne till uppbygging. Ja. Att till troa efter snögavnorna.
Og det endamålet. Vi har her nøyen og så gav noen. Det til at tjene hver nøren og tjene likhamnen som alt det som trykker av Kristus. Og ja, vi tar veldig ofte en det forskjellige for, men det bare så, det så livande og størst, det eisen det som han tåser her i Johannes kapittel 14, at det er kapitlen faktisk her, Johannes 13, 14, 15, 16, og han kommer til bønnene, men jeg citerer fra det Johan Eisen, ja, men han sier her at elskar det med så halde på mine, og jeg skal bia færen, og han skal gjøre en annan talsmann av være tjatek og allar over, andre sannleggen som heimer ikke kan få, at han ser han ikke, og han kjenner han ikke. Men tid kjenner han, tog han være tjatekon, og skal være utekon. Og så sier han, jeg skal ikke lete tikkon fæger leiser etter, jeg kommer til tikkere. Og så tar han vujer her, og med lytte stunder seg, så ser heimer de ikke langer, men tid suttja med, tog livet, og tid skulle livet. Og jeg kan lese noen verser, at det han der, for det sanna at jeg fæger med noen, at tid ui mer, og at jeg ui tikkon. Og så sier han her om at han hever på meg i heldet til, at han elsker meg, at han elsker meg, skal elske av fæg med noen, og jeg skal elske han, og åpenbære meg fire hånden. Og så det Judas, ikke skal jeg spyr, hvordan det blir til at du alltid åpenbære til for åkken, og ikke for heim noen. Så sværer Jesus her. Jesus sværer i hånden, og vi skal huske om talsmannen, og hele andan, uten sværer etter. Jesus sværer i hånden, om nekar elskar meg heldran ormut, og fægermun skal elska han, og vi skulle komme til hansara, og teka bostad tja honom. Ja? Altså, hette det som han hever giv okkom. Hette ligger ikke framme i tøyene. Han sier her at jeg kommer til hansara, altså eller hennara, og han omtalte til alle eisen til at vi skulle komme til hans vi skulle være her som han ja. Men og her som fører noen, og han bruker nekkvåret på at tåser han om til at han og fægeren kommer til okkar, og til kraft av talsmann heile andan. Så heile anden Kristus sjálfur kommet til okkar, ikke som likamlige, men som ante. Og til han verleigen, vi kraft Gud som virkar ui okkom, tar vi sett akkur allit av Jesus. Og det ikke en streven, framleit trygg for at man skal lukka som gira seg opp til nekka, men helt einfalt å kalla navn herrens. Samskifta vi han, tala vi han, fortell jo hva tørvren kommer og jeg så spyr han, hva kan han bruka meg til? Og han sværer. Det kan det være bedre. Nei, det kan ikke være bedre. Det kan det ikke. Jeg kommer også etter om etter i Filippe Brand 2, ja. Da han sier, jeg minns hva sklever ble ta jo i leste kjolvere. Jeg halte til Filippe Brand 2 og 12-13, ja. Da han sier at og så tid til det elsker mun jeg alltid har vært lojen. Så på jeg ikke bare som da jeg var tjatikum. Men oppa det nek møyre nu jeg ikke tjatikum. Jeg øtte og bivan oppa av frelsotikkere. Og så tog god til han som virkar utikum. Bæja vil jo virka etter gåa vilja søgnen. Og den frier Jesus gav. Det bare lette han. Ja. Ha? Det helt sikkert visst, ja. Han som han røyt vi. Ja. Det en sånn kvult og sånn frier. Ja, alla tøyna. Alla tøyna. Ja. Og kjenner vi til å frien og jakare gjørston som man kan gjøre fra tøy til æra, søk han som bor ut der. Og han kjenner visst noe frie.
Og her han ikke at vela jeg nu eller en tar rattla jeg nu, så gjør han det, men han gjør det i kærleika. Han gjør det ikke ved en karle eller strengleika. Slett. Jeg skal lære til vi er hitjo at det, sier han, langt i Salme 32, ja. Ja. Så det er et samfelle og et samskifte som kviler og er bygd av kærleika godsa til okkom. Og han ja, du så ofta siterer til Ron Brown om 5 at kærleika gods er uthelter og gjørst nokkara vi heile andan som giv nok nere. Og det var ett år som kom til mun og det i Ron Brown 13. Her sier han, jeg kan lese det til noen verser, han sier, ikke alltid ødlån til det skilta. Hånden skatt som skatt skal hava, hånden tåtel som tåtel skal hava, hånden øtta som øtta skal hava, hånden heier som heier skal hava. Skilt i ånk og næka, utan til at elska hver annan. Så han elskar nasta, så han hever oppfyllt lovna. Tui hetta, du måst ikke drive hår, du måst ikke drepa, du måst ikke stjala, du måst ikke gyrnast og hver anna bo og det stått inne hilti og i hesen åra, du skal elska nasta tuin som til sjálvan. Og så var det hetta og sørsta som kom til mun, kærleiken gjer nasta noen åndsje ilt. Tui kærleiken oppfylling lovarinnar. Ja. Hadde gått kærleik. Og hadde Guds kærleik. Ja. Og hadde det er det å si, hadde skrivet i kapittel 13 i Rombranon. Hadde den samme kærleik som han tåsar om som uthelter og gjørs nokkara vi hele andanna. Ja. Vi er han ikke av oss selv. Men han givet nokkara, han uthelter og gjørs. Ja. Det bare så størst at ja, man kan ikke være der for gjort. Nå må man være ångkant og utan seg med at det blir ikke til. Det blir ikke til å vente at. Det er en omøvlighet. Nei, man verset at man knappt jeg finner seg ganske ikke har hoksa som jeg vondt. Ja. Jeg sa Jesu anlitt han hokte mildt av meg. Min sal var fyllt av glede og sorgen for sin vei. Og hva det underfullt vi som sangen om. Ja, jeg sier akkurat hokse om en her. Skal lukka finne han her. Ja, og anledorst og fævort. Og han som elta med her så satt til et samband. Hva det er ikke her. Det jeg kom hokse med den her. Fyrr var ødel trygg av Jesus. Og trygg, en så havsens var. Ja. Nu sanke troa glede, nu iva, nøyterla, og han frigjør Jesus gav, kvilla som åkjent vær. Ljós leien våre nu, tog meire tryggvet her. Ta han bær med koma narre, ivan øttan takna bær, og ta ui hans hånd leit med, gjørdes tingta, salen gled. Stund han a lyta, minne bætar ikkje nei, vånrug ljós og løtta verur av vår debra tungalai. Så det sørste verset jeg frelsare til en hånd mer helter, det om det at hun er ved, og min sal full av glede til to liver, ikke en. Ikke en. Ja. Det er den sanne gleden, altså. Og det tog vi det rått. Ja. Vi to liver, ja. Ja. Og i Kristus. Limer har lika med oss, for å si han også. Ja. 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 Hva er du når jeg legger chat, Paul? Nei, alltid ikke. Det var alltid du kan spille det. Ja. Det kommer godt. Ja. Gå feir i himmel i Jesu navn, så takkar vi til her og prysa til her for at du er kærleik, og at du elskar oss. Takk for at kærleikstøyen var ikke bare år, men til handleie til at du gav sånn tøyen fire okkon ødlar. Takk for at vi blåe sånne tøyens, så vi rein, samviskan rensa, ikke til at vi tava oppe båret, men til at han hevet det oppe båret,
för sitt underfulla verk för oss Herre. Tack Herre Jesus för att du först inte bostar ur hemma för att låta oss hjälparsleis och ensamhet etter. Men du har själv kommet til oss vi hele andan. Og takkar deg. Takk for at du er verilig i okkara livet. Takk for at du er verilig for kvant han som kallar deg til. Og som setter ut aldra til. Vi er til om hjelp. Takk deg for at du er så nærværende og verilig at best et år er nok til en bøn, lytel bøn til tøyna og heidana til og to erst. Du kommer. Og to livet til var sikna jeg lov vi tøyna kærleik og jokken her. Takk for det. Takk for at du høver vi få til å bære henne til bådskapen. Takk for de som gjør at jeg møvelet. Takk for Anje og alle henne kære rundt om her som gjør at jeg møvelet at vi kunne virke her og på hendamaten. Herre, vi var sikna til deg og vi var sikna alt ut likant. Det er var sikna her. Og man ser hva vi annars kattler oss og sier om hver annan. Det eneste som virkelig er sagt er at vi er limer av tøyn og likam. Tu er hatt okkara og vi er limer likamstøyns herre. Herre, vi valsigna land og folk okkara i tøyn og døyrebæra navn i Jesus. Amen. Så var her som parten av hjertemal komne enda, og vi færre at takka for okkon. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av ljøvnen, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesu. Pastor av hjertemal som her var verre, der kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjånvarsp. Og her er så nekv annet godt fra Iktus å finne eisene. Her som pastor, han kommer eisene over å lagt det her, og han kommer eisene over å sende av Tjei Kristelig Kringvarsp, så enn annen fer. Tusen takk for Jesu.